I dag har vi enormt mye å gjøre. Det kommer varer. Vi skal bygge om butikken. Og Tor, hva skal du gjøre i dag? I dag skal jeg sage en Porsche-reol til 250 liter, og så en til 74 liter. Og så skal du bestille fisk? Ja, masse fisk. Denne gangen fra Tsjekkia. Vi har ca. 2800 forskjellige varianter og arter. Så det er nok å kikke på. Good morning, Robert! Good morning! Hva skal du gjøre i dag? Ja, det får vi ta litt sånn som kommer, tenker jeg, i forhold til kunder og sånn. Mm-hmm. Fylle litt sumper og bitte litt vann i hvert fall. Og så pakke ut varer. Bygge om i butikken. Jeg ser du stabler. Helt perfekt. Så hva planen her da? Erik plan? Ok. Det som planen nå at vi kombinerer hund, katt, gnager og fugl med på denne siden av butikken. Sånn at vi får større og mer enn plass. Du ber om det. Anna. Ja. Hei, Robert. Hallo, hvordan går det? Yes. Alt er helt, til og med. Alt er helt. Det er en sekk med malmetabletter. På jobb. Nå er det om å gjøre å rydde. Ja. For å få plass alt etter ombyggingen. Ja. Har du funnet noen fine esker nå da? Jeg synes de her er nydelige esker. Det er litt sånn beautiful as all. Veldig fornøyd. Ja, ikke sant? De er så fine. Kommet noen meldinger fra kunder. Det viktig. Ja. Det gjør det stort sett hele tiden. Men skal vi ha den lista hengende på? Nei, det var dette jeg sendte Maria for å hente en saks. Fant du en saks? Nei, men jeg fant den her, og den like bra, så... Aha! We'll be right back.
Karlov. Karlov. Fordi? Fordi det er veldig bra. Ingen potet- og kornprodukter. Så kan du faktisk velge av type sekker hva hunden liker. Så som, ok, min hund liker reinstyr, da kjøper vi reinstyr. Min hund liker and, da kjøper vi and. Og det vil også, hvis du varierer med at jeg hadde reinstyr forrige gang, så kjøper du and denne gangen, så vil du liksom hjelpe på mindre kresne hunder, ikke sant? Slik at plutselig går det ikke en uke før, så har han ikke spist på en uke, ikke sant? Mye kjøtt i det, mye bra i det, altså. Ja!